Ja, skulle vi be? Heilige god og feir okkar vi takkar deg for disse løter til givet okkar i det. Og nå er det kommet til det søgnaste bibeltøyman, ber vi til tøyna ryk og sikning. Og nei, Herre, så les at ta vi færre kvør til søyt, at vi kunne være ryka av tøyna døyrabære år vi tøyna anta. Det ber vi i Jesu døyrabære navn. Amen. Ja, så det dårdrageringen. Det kan man säga, klimakset av til høyla. Og det dårdrabarst evne. Dårdrageringene hever vi at å komme herrens agera. Ødles i her som skriva vi blaven nyretter. Hever vi dårdrageringene agera. Kvært merker dårdragering. Av dårdragering merker av gjør fullkomlige lykker herren og Jesus. Det merker få lot og i dårdløyga hansara, i allar dård hansara og i himmelen. Jesus byr i bønnsund til feiren i Johannes 16, vers 24, feir, vil at her som skulle eisne teg som to hever givet mer, være tja mer, fyrir at teg skulle suttja dård møyna, som to hever givet mer, to hever elskan vi åren og heimeren var grunndaver. Og i vers 22 sier han, dårdena og i to hever givet mer, hever givet tøym. Dårdrageringen hever såleis vi framtøyene å gjøre, og vi likam okkara. Hentan stora dårdaløtene ligger for framman, og knytt at i fyrre opprøsnene, og at det kom Herrens Jesus her, etter samkommet og syne. Som jeg har sagt framman undan, rattførsgjeringen hever vi forstøyene å gjøre, heilagjeringen vi notøyene, men nå dårdrageringen hever vi framtøyene å gjøre. Somleis hever rattførsgjeringen vi andan å gjøre, heilagjeringen vi salene, og dårdrageringen vi likam okkar å gjøre. Anden og salen, det vil si okkara verlige personer, fer heim til Herran, ta vi dodja, men likame etter her, og vi boja til opprøsnene, til dårdrageringene, ta i ande, sal og likam okkara attor skulle være samøynd. Og hvis vi venter som planen var, så har vi just denne tallet her av anda, sal og likam, som til imeskar oppfattaner og som menn lærer om anda, sal og likam. Men jeg har sett det således fram som vanlig kjent okkara middelen. Anden god bevustor, eller god tilvidaver, salen, sjål tilvida, og likam heimsbevust, eller tilvida. Og til jo ikke andan, god taler til dere som pøyler og viser nyretter og i andan, og så gjerne avverskar han salene og likam vi. I stedet for det menneskelige at vi færa inn i jøkkenen tar 5 sansene, lukten, smatsen, hørnene, sjønene og kjenslene til tar likamlige veiner inn i likam salokkara. Jeg var ikke dit hava lyset tid av hvordan jeg har hørt om bøkene hin høyla i bardeien av John Bunyan. Det en sera lærerik avhåverd bøk, og det nettopp om etter samme, om mannasal. Han stittet det fram som en boi vi murer rundan om. Det hvit menneske. Og rundan om hendan muren jo 5 poster. Jeg sier her, kjensleposter, sjønposter, hørnaposter, smakkposter og luktposter. Og til jøknun til at hin ønde røyner å komme inn i
bojen mannasal og vinna sier av. Og jeg minns, jeg leser seg bøkene da jeg var 12 år gammel, men jeg skilte jeg for lite av henne ta. Men jeg hadde for en drang, det øyelig spennende bardein som fer fram ved mannasal. Det ikke før det ble vaksen at det skilte den andalige tøytningen og i hessen bardein. Og det det som heter her øyne framstidler. Og det noe som kunne være sagt om det, men det skal jeg ikke komme inn på. Ja. Ta vi dodja det likam i døyr, ikke anden og salen. De færa ur likamen heim til Herren og vera tja hånden. Ja, til likam i døyr og vera gjera, og til likam vi skal røse oppatter ur grøvene. Ta i Herre Jesus døy av krossen, gav han opp andan og sier, «Fægir, vi hendur tøynar djevi i andan min.» La meg lykke stekke her. Strengt tidsen så salen okkara kjensloløyv og okkara viljaløyv. Men Bibelen brukar året salen, nek brøyar tøytninger. Det var 8 saler frelstar i Nauørsk. Her bæg andesal likam, sjålande. Men anden han som god bevusster, likam hans bevust, og i midten her det salen. Og hon var samband med andan og likam. Til sånn at det løydes nok som nek tabernaklen inni her i halvdjødøvnen, eller sal okkar. Men ta og vid vera dårdagjørd, ta vi bæg anden og salen og likame frelst. Eller samøynt atter og likame som var lagt i grøvene, døye, var brent, eller drukna ut i haven, eller døye naturlig og var grive. God røyse det opp atter. Og på så en måte, ønsker håndelig og møvelig. For okkon vysendalige kan det tidligst at det her ferdelig tvatt. Men god han som har skapt atomene og molekylene og alt. Og det lykka størst under at et mannaløy til og en kvinne, et likam til og en kvinne, som tja god er røysa et likam oppatter som hever dett i langre eller stittertøy. Således var det likam Jesus som døye, og likam hans som var gjerra, og det var likam hans som røys oppatter fra dem og deg. Som løs sier Stefanus, da han var støynauer, Herre Jesus, takk mot andamunnen. Likam hans var gjerra, og bojar etter opprøsnar denen. Dårdargjeringene. Og Paulus sier, som vi løser i morgenen byrja vi i Filipp Braun og Troi, at han skal omskapa virleisa, det har vi ikke sier at likam jo ikke virhever, men skrøybelige, neier likam okkara, skal han røyse oppatter fra henne deg, og gjøre det lukt dårdar likam i hansara, etter kraftene som han kan legge alt under seg i. Det var likam Jesus her, som hekka krossen og var gjerra, som røys oppatter, som fjordjøkken stong der dyr, tog nå var han kommet og høyt denne æra andalige dimensjon, og det var ikke tilfær som fåra i hånden. Det var uavhengig av tilfære, rom og tog. Og det slukt likam og i bojar okkon, som vi får få. Det fantastisk å huske om. Hetta skrøybelige likam okkara som gjør sjukt, eldest og til endan døyr, skal være ombrøtt til et dårdar likam. Et likam, eins og likam Jesus er.
Og til et slukt durda likam og vid øye i vant. Vi skulle som durkjepta bror Kristus durdar gerast og alltid vera vi li hansara. Tui vid standa hjert hansara nast og skulle byggva og i durd hansara og tja honom og i alder og allar efer til veldtut. Nær og hver vera vi durdar gjørd. Durdargjeringen fer fram og i bortrykkingene, ta i Herren Jesus kommer atter, og i øynene nu, og i øynene egnabrakt. Som vi leser i 4. Korinthbrev 15, opprørsende kapitlen. Men til sier brøver at holdt og blå kunne ikke arva rujdegods. Jeg heldur arvar for gangelig leik og for gangelig leik. Jeg sier til kun lantarmala, sånn en hemmelighet. Vi skulle ikke ødel sånne, eller dødja likhamlige, men vi skulle ødel ombrøydast, og til i øynene nå, og i øynene egnabrakt, vi hinn søgneste lover. Loveren skal leva, og hinn deio skulle ryse opp, og forgangelig, og vi skulle ombrøydast. Tog hetta forgangelige må leta seg i overgangelig leika, og hetta deilige må leta seg i odeilig leika. De livande og de dei og tryggvande vera durdargjørd, og i samme egnabrakte som Herre Jesus kommer vi veldes råpe, av samme hatt som da han røpte inn i grøvene til Lazarus kom ut. Og da han vi veldes året så innom skapte hendan heim, og han som det stendur, han talaje og til vær, han bei og her støtte. Salmer 33. For menneskene er det ofattelig, utrolig og umøvelig. Men for skapere okkara er ikke å torrførst og ikke umøvelig. Kvært og hvordan for durdargjeringen å være? La durda likam okkara vera. Durda likam okkara ver et likam og i lujtjest likam med Kristus her. Som flere for å si på til, Filipp Braun 3, Jesus Kristus skal omskapa virusleisa likam okkara, så det vil lukt durda likam med hans her. Det vil for det neste et endurløst likam. Han sier i Rombraun Paulus 8, endurløsing likams tikkara, ta i Jesus kommer atter. Ta vil likam tikkara endurløst. God er ikke nøgt til bæra vi at frelsa andan og salene, men han vil øysene frelsa likam. Og tog durdargerande. Røyset opp fra hennom deg, hver det enn hetta deilige likam okkara vil endurløst. Det har vært til et evet likam. Vi leser 17. Korinthbrevet 5. Vi vet jo at omgjøreska hus likams okkara vil bråta nyer, så har vi bygning fra gode hus, og ikke gjørst vi hånden evet i himmelen. Durda likam evet. 4. Det har vært et odeilig likam, som langt nevnt, ta i hetta deilige det hever lete seg i odeilig leika. Det har vært 4. et oforgangelig likam. Det har vært så oforgangelig, det ryser opp, det har vært så forgangelig, og det ryser opp oforgangelig. Vi sier ofta at det er ferdig til å gjøre for at han vil gjøre her. Men og i verleggen er det så det som Bibelen sier på det, er at han vil så her. Så det som vi ser til eple nyer. Det vil så, det vil sett nyer i hjørnet til en dag at ryse opp etter. Det vil for det satte et durdarrukt likam. Det vil såa i vannæro, det ryser opp i dord. Og dette er hodet ikke dord. Det er så tørst for ikke å skilja akkurat hva dord men det er
en ljome til et ljøs som bæra god hever. Så det som solen kastar ljøs ut. Så det det Guds dörd strålar og skøyner ut fra honom. Her det, og Jesu dørdene, og ljósen at vi skulle være i allar ever. For det kjenta, det var et måttmykje, et sterkt likam. For Korinthbrevet 15 sier at det var såa, eller grive, såa og i veikleika, men det ryser opp og i styrst. Det var et veldig måttmykje og sterkt dørdarlikam og i ryser opp. Nummer 8. Det var et andaligt likam. Det var ikke bare en ande, som Jesus sier, at han var ikke bare ande. Han var ikke noe spøkelse. Ikke bare ande, og heller ikke bare likam, men et andaligt likam. Det vil si et andaligt likam. Naturligt likam vil såa, andaligt likam ryser opp. Et likam som lever i helt øren dimensjonen og loven enn der som vi kjenner. Så gjerne verda for det nødkjenta et skjønnligt og utørselig likam. Jesus sier vel lærersvennerne at han har risen opp i Lukas 24 hitje, hender møyner og føtter møyner, at jeg sjølver, nemme, vimme og suttje. Ante hever jo ikke holdt og bøyn som de suttje er hev. Det et utørselig likam, men som etter tørve og innskje kan kvarva og vise seg atter, så det som Jesus gjør det, han kom innanfor stongtar dyr. Og slutt likam for å vite innanfor å få. Det er helt fantastisk. Og til sist til å være et himmast likam. For Korinthbrevet 15, 24 sier, og som vi hava båret mynd hins jøreska, skulle vi øysene bære mynd hins himmelska. Vi var undergiven helt ærer lover og dimensjoner enn til vi kjenner. Alt dette vek kunne vi si spenning og glede i oss, vøn og vantan, langsel og hjertan av oss som tryggvand. Og når vi avhverder forvetenslige spurningar som tar for å svære stod opp i sinne i okkara, og nå vi likam okkara det samme som heter likam som vi nå hava. Jeg halde det samme likam, men det var bare dørdargjørst, omskapt. Det var det samme likam. Annars var det en nyskapan. Men det det likam, samme som Jesus. Det likam som hekka krossen var gjæra. Det var det som røys opp at og som han åpenberer seg jo som dørdargjørter. For vi det var så mye utkjønt og etkjenne som nå. Jeg vet ikke, jeg vant vi være sinte penere vet du nå. For vi det var så mye kjensler som nå. For vi det saknat hei i himmelen som ikke var her. Vi vet ikke. Og for vi det kjenner hver annan atter i himmelen. Det er alltid vi får ikke være bortere i himmelen enn vi det nå. Ja? Det er visst ikke vi. Vi skiljer så lite, som Paulus sier, vi søtja og vi spekler. Avklart. Men ta skal vi søtja andligt til andligt. Nå kjenner jeg bråten, men ta skal jeg kjenne til fullnar og jeg sjølver til fullnar kjenter. Jo, det dette samme likame, men det var ombrøtt, til omskapt og gjørt fullkom. Vi en åren dørdar gjørt til tess at livet evet underholdt øren omstøven, dimensjonen, og vi, som vi kjenner, ikke kjenner her og gjør. Lærersvøynene kjente jo ikke Jesus atter bøyna veien, at han opprøstene. Men så stender at han lærte ei og tar opp.
og tar kjent han atter. Men han hei samme identitet alla tøyina som framan undan. Tar visst at det var han, og således var det tja okkon eisne. To ver to, evig vi tar samme samleika eller identitet. Kjensler okkar av vera fullkomnar og i dårdene. Og vi tar at hugsa og føla og kjenna så det som god hugsar og føler. Alt vera rattvise og heila løyge. Ungen sorg, ungen pyna, ungen deie, ungen saknaur, ungen saknur, ungen tar og ungen eldest. En evig fullkomleik, alt vera dård og sæla. Sjálvande færa vi til å kjenne hver annan atter som sier. Tog vi færa kjenne Jesus og suttja han som han Vi færa øysene suttja og læra og kjenne nødje anlit, menn og kvinner, som vi har lyst om skriften og som vi kommer til å helse på og hitta og ikke har kjent av. Ja, det som apostelen sier, vi taler til som skriver det som ikke eier vil se, og ikke øyre hørt, og som ikke kommet opp på hjertet nækers menneske. Det som god har vi gjort hjemme til røyer som elsker han. Og åpenbering av fjallene hittos Moses, Elias og Jesus. Tar kjent og alle hver annan, selv om flere 100 år var i midtelen hver av dem, så la oss være vidt eisene, at kjenne bei Moses og Paulus og Jobb og alle reser som vi får hitte i dårdene. Hette dårdargeringen, målet for trygg vokkere. Og i hesson dårdar likamen færa vid, vera vi flott inn i dårdene, og i øyne nu, i øyne eknabrakt. Inn i sjálva nærvær Herrans, heim i himmelen, skulle suttje han som han og være hånd og loik for en underfull løta. Endamålet vi dårdargjeringene. Først og fremst endamålet vi dårdargjeringene at god være dyrmettur fra byrjan til enda. Vi at han fullfutjar hesa veldig verkatlan og i trimon stion, rattvistgjering, heilagjering og dårdargjering. Det hans trufald endurløysingar verk fra byrjan og til finish. Men så igjen skal han øysene dyrmeta og løna tøymon som tåg og møte frelsene, som nøye gav, og som og i takksemme skuld hava tant honom her gjør, og arbeid og vingar i hans herre. Her så ikke vi munen mellom gav og arbeid og løn. Det mange som blanda arbeid og gav og løn sammen. Men her kommer vi til oppgjører deg, da vi skulle gjøre råkskap for gode, og stod fram for døgnstall Kristus her, som i sjálfum ser et veldig størst og alvarsamt evne. Endamålet vi dårdargjeringene finner vi i 17. Thessalonikerbrev i 8:20, her Paulus sier, ta og i han kjemur, Herren Jesus, hinde, at vysa seg dyrmetan og i ötlun hinen heilövu søgnen, og vera undrannar havirdur og i ötlun som tro heva. Nu jeg liver, skal bare fortelle deg en lytla hending som en trobare som Charles Marsh, som var her i Førjun og i halvfjersen fortalte. Han tog seg etter her til vera dårdargjørt. Han sier at han virka i Algier i Nord-Afrika, og her var en krypel, og en som satt i rottlestøvlet, ble en frelstor. Han var så glæver i Herren. Men hine vantrykkvande og landsmennene tjånen tar
hoa han og spotta han, så det hatt en vanlig god, så det lett å sitte i en ruttlestål, og ikke grøyde bare på en av veien. Så sier han, vet du, riktig, så ikke han den bygningen her i, riktig, så ikke alle stillasene her, det så ikke betong, sand og aurot, og tar arbeid på han den bygningen, tar renoverer han, tar gjør han helt av nødgen, øynefer, tar vær han vekker og fullkommen, men tar du i fer vi renoverer han, og enda nødgen. Og så gjør det til det som Herren gjør vi med nå. Han i fer vi renovera og enda nødgen hetta likam jammer. Og kjøtt enn det, så la som her som bygninger vil liver og prøyelier, så for at være dårdargjørter, jeg har et dårdar likam. Og ta skulle det samme. Hatt det her som bojar okkar, det målet for tryggvokkare. Måtte jeg Herren sikna hessa bibeltøyma fyrir til kun, det kan kanskje være heldur tungt, men dette er ikke noe som jeg har lært etter noen faven døven. Det er tidlig mer mange år grunta av årgods, og funnet ut av øtternes Guds år, som jeg sier byrja vi, som et puslespill som passar sammen, og så sier jeg vi holder myndene. Dyrabart og størst. Herren sikne på neste kan at jeg kunne takk for at jeg ville lurt etter meg. Heile i feir, takk for hese dyrabare løter du gav stokken om 2 år. Signa hese kære unge, vi ledja deg alle tøyner hentur. Og takk og prysa til for alt. Og i Herrens Jesu dyrabare navn. Amen.